Takk skal du ha. Kjære landsmøte, jeg har lyst å starte der Marit nevnte dette med stille sentralisering. Det opplever Møre og Romsdal i disse dager godt. Og da har jeg lyst til å ta oss en tur innom helseforetak Møre og Romsdal og nevne en del ting som skjer der. Nå har vi rehabiliteringsavdelingene på Aure og Mork som er foreslått nedlagt. DPS-en på Sjøholt og slå sammen fødeavdelingene i Kristiansund og Molde. Dette er store konsekvenser for innbyggerne i fylket, og at mange av disse her tiltakene her er små sparegevinster på. Det er opprør, og det er sprengstoff i det som skjer i fylket vårt nå. Heldigvis så har Kirsti og Lundteigen og jeg undertegnet fremme et representantforslag, der både regjeringspartiet og andre skal få lov til å varme på og stemme for å stoppe akkurat dette her nå mot våren i mai. Det gleder meg til. Jeg er sett inne som vara og er inne i justiskomiteen for tida for Senterpartiet. Og da må jeg si at vi er inne om dette med brannvern. Brann- og redningstjenester har gjennomgått store endringer de siste årene. Gjennom PLIVO så skal brannmannskapet vurdere å gå inn i skarpe situasjoner dersom det kommer før politiet, og dersom det er nesten som en regel det kommer før. Mens du venter på ambulansen er noe annet, der skal også brannvesenet nå yte stor helsegivende innsats. Dette betyr at belastningen den må kommunene ta økonomisk, og dette der er veldig alvorlig. Det er viktig at brann- og redningstjenesten er tilretteleggende for folk der folk bor. Deltidsmannskapet er noe jeg har lyst til å ta litt spesielt for meg nå. De har lokalkunnskapen, og de er stor brei i sin faglige bakgrunn. De er ofte den første etaten, nødetaten som kommer på skadestedet og har livsviktig kompetanse med seg. Det er derfor viktig å legge til rette for å opprettholde og rekruttere deltidsmannskap, slik at den sikrer gode vilkår for deg i fremtiden. Og da har vi den stille sentraliseringen som skjer her. Regjeringen har gjennom DSB i oppdrag lagt frem et forslag til revidert dimensjoneringsforskrift som skal være tilpasset større brannvesen og brannsamarbeid. I forslaget ligger det blant annet at det skal være nye krav for hvert brannvesenet om å ha tre hele stillinger, noe som er vanskelig for kommunene å innfri, og noe som er svært skeptisk til når vi ser nå at kommunene må dekke det uten. Det må følge med penger hvis dette skal være mulig å få til. Så mitt forslag her er at den reviderte dimensjoneringsforskriften må legges på is.